men de observante seerne har kanskje merket at podcasten den har flyttet seg til studio nummer 17 så langt denne sesongen. Det jo rett og slett fordi jeg nomade, som har alt utstyret mitt i en pappeske og alle klærne mine i en sekk. Men jeg var så heldig å få låne Landmark, som jeg ser på mitt, som mitt tredje hjem. Og ja. Det vel kanskje ditt tror andre. Ja, jeg tror det mitt andre, uten tvil. Ikke studio altså? Nei, ja, jo, ja. De har delt. Delt nei, omsorg. Nei, faktisk. Du har studio som første hjem, Landmark som andre hjem, og så der jeg faktisk bor, så trer jeg hjem. Det der tingene er, liksom. Det bare, det der sengen og tingene er. Jeg går og sover, og så går jeg ut igjen, liksom. Ja. Så ja, mitt andre hjem, uten tvil. Ja. Nei, men gratulerer med soloalbum. Ja, takk skal du ha. Det... Er du happy? Ja, altså. Jeg kan ikke lov til å si noe annet. Nei, altså, men jo selvfølgelig er jeg happy. Altså, det er jo for det meste låter jeg har suttet på en liten stund, som jeg bare... tenker måtte ut liksom egentlig, for det at hvis jeg ikke hadde fått ut noe, så tror jeg bare hadde droppet det liksom, og det er bare sånn her, fordi jeg lager jævlig mye låter og... Ja, fordi hvor mange album kunne det egentlig ha vært? Sikkert sånn her 5-6 uten tvil, ja. Men så gjelder det også å korte det ned og liksom på en måte tenke litt utifra andre sitt synspunkt også, liksom. For jeg er jo veldig sånn, jeg lager musikken jeg liker å høre på, og ja, så kommer det, men så må du også tenke på at sånn der, faen, dette skal jo nå noen andre enn deg også, sant? Jeg liker jo ikke så jævlig mye av det alle andre liker. Så da ble det liksom sånn litt mer de låtene, selvfølgelig noen litt mer harde rapplåter, men også noe sånn, sant, litt mer pop. Klubb, R&B-vennlig. Ja, det var noe kjærlighet inni der. Og... Ja, ja, sant, og det er jævlig uvant for meg å gjøre, men jeg tenker sånn at noen ganger må du bare gå ut av komfortzonen din litt, liksom, sant. Og på det tidspunktet der, for 1,5 år siden jeg lagde de fleste av de låtene. Ja, fordi, for hvor mange av de låtene som på den skiva har vært med lenge, og, altså sånn... De fleste, altså utenom... Jeg tror kanskje Komet er den eneste låten som ble laget i nyere tid. Den ble laget i fjor høst. Ja. For jeg byttet jo ut litt låter. Den Sony-deal jeg har, sant? Der er det jo, det er en lisens-deal. Så mange låter. Og det var egentlig noen, det var egentlig 2-3 andre låter som ble byttet ut. Og egentlig bare fordi at jeg lagde noen nye låter og følte at sånn, jo, dette her er litt fetere. Ja. Holde følge også er en sånn låt som... Men det er jo faktisk umulig, altså, ja. Sånn, altså jeg har jobbet med nok rappere til å vite at de alltid synes det siste de har laget er det feteste. Sant, men det er jo alltid det, men så må du på en måte, sant, og så må du på en måte gå litt ut av, sant, det er det jeg mener med å tenke litt på sånn her, ikke bare hva jeg vil, men sånn her, andre folk har jo ikke hørt de låtene, så bare fordi de er gammel for meg, og jeg har på en måte hørt de ut, så betyr ikke det at jeg ikke vil at andre folk skal høre det, liksom. Sant? Så det er litt mer det å bare sånn, gi det, og så satser jeg på at det ikke tar så jævlig lang tid før jeg får slå opp noe mer. Ja, fordi sånn promomessig så er jo kanskje det beste å lage en skive i god tid i forveien, legge en lang plan, slippe i det hele tatt. Uten tvil. Men det krever jo også at musikken er forbannet tidløs, da. Akkurat. Og hvordan, er det, har du det i bakhodet, eller? Ja, altså, selvfølgelig, jeg vil jo at alt det slipper er tidløst, liksom. Men samtidig så er det jo, altså, sånn at det, man kan jo på en måte ikke vite det før det slippes heller, sant? Altså, sånn at det jeg har merket er at det er jo ikke så jævlig, det er jo ikke opp til oss å bestemme hva som popper og hva folk liker forever, sant? Så du må jo bare kaste ting ut der, men det, først og fremst er det jo sånn, hvis jeg liker det og alle folkene rundt meg liker det, så gir jeg det ut, liksom. Jeg tror også det er et ganske godt utgangspunkt, da. Ja, at hvis man tenker tvil. Sånn, hvis jeg liker det jeg gjør, så er det flere som liker det. Uten tvil, sant? Altså, det var jo det som var, altså, med Ikke la meg og gikk i bakken, liksom. Det var ingen av oss som på en måte tenkte at dette her skulle bli major hits. Det var jo bare en sånn der turn-up-greie for sjommier, og vi ble jævlig giret av det selv, sant? Og så er det sånn, plutselig smittet det over. Men har du reflektert noe på hvorfor gikk den låta så bra? Etter faen, jeg har jo tenkt litt på det, men jeg skjønner, altså jeg ser jo hvorfor, det er jo bare et fucking ditt stadionrop, liksom, sant? Altså når folk liker å rope, folk er rølpete, det er jo, altså norsk kultur er jo liksom veldig rølp, ja. Og det er jo det shoutout til Hagle. Ja, shoutout til alle de rølpe folk, ja, men du skjønner ikke mer, ja. Altså det er bare sånn her,
Og det, jeg innså jo ikke at den låten egentlig var så rølp før, før det poppet off, liksom. For, men så, altså, han har jo sånne, han har jo elementer av EDM inni seg, med de voice chopsene, og det liksom sånn, det litt mer enn bare en rapplåt, liksom, sant? Men jeg tror også at den det er jo et jævlig klart tema, da, å forholde seg til. Ja, gikk i bakken. Ja, jeg fuck det, datt i bakken. Men det er sånn der, men det er tid, for jeg tenkte plutselig på det termet, liksom, for det er sånn der, at faen, det er jo sånn der litt sånn gammelt ordtak, på en måte. Sånn, ja, faen, jeg gikk i bakken i går, whatever. Jeg vet ikke hvorfor jeg plutselig kom på det, men så var jeg bare sånn, ja, hvorfor ikke bare gjøre en greie ut av det? Men sant, men sant, og da etter det så merker du også at sånn, det vi produserer etter det, tenker vi er mye fetere enn det, men det får ikke den samme reaksjonen. Sant? Så er det bare sånn, hvordan i helvete kan jeg bestemme hva som er fett? Jeg må bare kaste noe ut der, og hvis jeg liker det, så er det godt nok. Jeg tror jo samtidig at et veldig klart tema, altså et klart tema, konsept, samme artister som er veldig klare på hvem de er, og de er enklere for folk å catche på en eller annen måte, da. Uten tvil. Når du jobber med album, prøver du, er det veldig konseptuelt, eller er det liksom bare disse låtene er fete, de passer sammen? Det spørs egentlig veldig, sant? Altså, det spørs hva man skal lage, sant? Altså nå, for min del med dette prosjektet her, så er det bare en samling av fete låter. Ja. Uten tvil. Det har ikke noe, det er ikke noe, det er ikke noe grunnigere, fucking, du trenger ikke lete etter noe dypere rød tråd og tema og whatever. Det er faktisk bare 9 låter som jeg lagde for 2 år siden, som jeg synes passer bra sammen, liksom. Ja. Det er basically bare det. Og ja, vi kan jo sikkert gå inn på det litt etterpå, men sånn, sånn at det heter jo Inn i tåken, og jeg har liksom en idé videre for greiene, da. Jeg har liksom et annet konsept jeg jobber med, som heter Tåkeland, som jeg vet skal bli mye mer album. Og det har jeg på en måte jobbet med helt siden da. Men ja, så nå får, det her er på en måte en liten bare introduksjon, da. Det er bare en sånn, jo, dette jeg har litt å by på her, men bare vent. Vent og se hva som kommer. Men var det mange som ble overrasket over Sony-signeringen, i og med både du og Gishon har vel vært i front? Veldig fuck labels. Jeg tror, jeg tør å påstå at det er et og annet videoklipp på min egen kanal, hvor bro, hvor det er ingenting å skjule der, liksom. Ingenting å skjule der. Jeg tenkte jo på det når jeg gjorde det, og jeg bare sånn, ok, dette her kommer til å se helt løkt ut for de som på en måte kjenner meg best og vet hvordan jeg er, da. Men men vi kom egentlig bare frem til, sånn, altså, vi hadde en god deal. Mm. Sånn, jeg har ikke solgt sjelen min, jeg har solgt noen låter. Ja. Og samme, men det er jo sånn, det har jo også mye med hvem det teamet er, da, sant? Altså, Agnes og Lisa, og de, vi er jo, kjenner jo de litt fra før, og, sant? Og de, ja, det er kule folk, og vi tok den, på en måte, sjansen på akkurat det prosjektet her, da. Ja. Det var sikkert veldig mange som tenkte litt sånn, hva faen? Men samtidig, jeg tenker at det som er, jeg tenker at det er smart å signere avtale med major labels. Uten tvil. Med å outsource en del prosesser hvis du ikke har de selv. Og så tenker jeg at så lenge du vet hva du går inn i, og så lenge du vet hva du skal ut av det, så er det en kalkulert greie. Det jeg har problemet med er jo de som signerer og ikke aner. Først peiling, ja. Og så enten at det liksom, for jeg tror jo alle klinsjer med label handler om at noen på det ene eller andre siden av bordet har ikke skjønt hva de gikk inn i. Bare sånn, jo, dette her var ikke greien, så bare, jo, det var greien, du har bare ikke skjønt det, liksom. Nei. Men sånn, men det var jo det, og vi tenkte jo på det når vi gjorde det, sånn, vi brukte jævlig god tid, vi sånn, gikk til en advokat med kontrakten, fikk noen punkter, gjort det om, og liksom, fikk det til å bli en veldig sånn der 50-50-enig del, fucking kontrakt, liksom, sant? Og ja, jeg føler det liksom sånn at det har gått veldig mye i begge sine favors, uten tvil. Og jeg er veldig fornøyd med det så langt. Men så er det jo også det at, sånn at jeg føler jeg signerte på et litt sånn feil tidspunkt, ja, med tanke på korona og sånn shit. Altså, det er sånn at det eneste jeg har gjort, det er jo bare å sluppe låter, liksom. Ja. Og det er jo sånn bare så mye man kan gjøre rundt å slippe en låt.
Ja, jeg får liksom så vondt av alle artister som slipper jævlig bra musikk. Ja. Og så blir det litt sånn, ja, i teorien så sitter folk hjemme og mottagelige for musikk. Men du kan ikke spille i klubben, du kan ikke, sant? Altså, det er ikke gigs. Denne klubbrotation og forspillgreiene og alt det, det har jævlig mye å si, liksom, sant? Altså, og musikk er plutselig ikke lyden til folks minner lenger. Nei. Det er ikke liksom når du var full på festival og fikk hook up. Det er plutselig ikke når du traff liksom typen din. Det er plutselig ikke de tingene. Det er bare sånn at nå er det fredag, nå kommer det en ny låt. Og sånn, ja, sjekk han ut, whatever liksom. Det er lyden av at du sovna på rommet ditt etter taco-fredag. Det er liksom, det er ingen som får noe kjærlighetsforhold til låter da, ikke sant? Sant? Altså, det er sånn at man kan ikke ha release-fest. Eller man kan ha det, men det er jo veldig begrenset. Og liksom, alle må sitte. Og det er fucking, jeg har altså, tips Sankthanshaugen parken der på en lørdag. Så vi gikk ned der forrige helg. Og jeg helvete altså. Tenk om, men at ingen bare liksom tok et eller annet sånn der sound system og ja, bare altså, men det er sånn der. Men det har jo vært altså, sånn der Nygårdsparken her nede og har jo vært et helvete siden 17. mai før, en uke før 17. mai liksom. Men da er det liksom sånn der, du har hele parken full, og så har du 20 soundboxer på hver sitt sted, alle spiller forskjellig musikk. Det er bare helt fucking kaos, liksom. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre lenger, sant? Og så sånn her. Men det du merker er jo bare det at sånne, sånne, folk har ikke sosialisert seg så skikkelig på minst et år. Jeg har jo på en måte sånn her. Jeg har jo bare vært her. Ja. Hele jævla koronaen, liksom, sant? Altså, det er sånn her. Hvis ikke jeg har vært i studio, så har jeg liksom sånn her. Hva faen skulle du gjøre på det? Nei, jeg går bort her, for jeg henger alle de andre som også er støttet av kompensasjon, for det er de å holde på med musikk eller kultur eller hva faen det er, sant? Så det er sånn her. Jeg har jo måttet sosialisert meg det siste året. Jeg klarer jo ikke å, jeg klarer jo ikke å sitte inne. Jeg er jo pisserastløs, liksom. Nei, du er kanskje, jeg vil tørre å påstå, ikke det at vi er så nære, men jeg vil påstå at du er en av de jeg har møtt flest ganger under korona. Ja, uten tvil. Det er bare statistisk stor sjanse for å treffe deg når jeg er i sentrum. Ja, det er jo det. Men det er jo det jeg sier, sånn, det er sånn, jeg er jo faen ikke vanskelig å finne, liksom. Jeg er jo bare i sentrum. Det er jo her jeg gjør alt. Jeg, ja. Og som sagt, en torpedos kanskje våte drøm. Ja, ja, altså, herregud. Men å skylde penger, det sant, fikser jeg. Det er jo derfor jeg aldri, det er derfor jeg aldri har, det er derfor jeg aldri har fucking involvert meg i det dritet der, sant? For det er sånn her, faen, jeg kunne ikke gjemt meg, liksom. Jeg kan ikke skylde penger til en eller annen dopdealer, eller hva faen det. Det går ikke. Så jeg er kul av med det. Men det som også er, en ting er jo det vi snakker om, at det har vært vanskelig i forhold til det å skape minner med musikk og pushe. Men akkurat nå så er det jo det at folk er så gira, det er sommer, folk har ikke sett hverandre på et år. Så blir det, så går streaming og views stuper, fordi folk er ikke interessert. Nei, og folk er ute. Ja. Det er liksom det. Så det er sånn her, hvor faen skal man gjøre av de greiene her, liksom? Men jeg har vært litt sånn her. Så, altså, nå er jo byen er jo for så vidt åpnet litt igjen, men man kan bare sitte. Det er ikke samme liksom, sånne felles klubbestemningen og alt det greiene der. Så jeg, men uansett så har det bare vært litt sånn, du vet, det er mange under korona som som bare har sånn vent, folk venter med å slippe låter til ting åpner opp igjen. Så har jeg bare vært litt sånn, nei, men jeg kan da slippe låter nå, og så bygger de seg opp, og så forhåpentligvis så får de den oppmerksomheten. Det er derfor du sier det her er warm-up også. Ja, ja, det jo. Ja. Men uten tvil. For det er sånn her, jeg synes også det er jævlig mye stress for tiden med det. Sånn her, altså det er veldig sånn her stream-press. Og bare sånn, hvis ikke han streamer jævlig bra første to ukene, så er det flopp. Så det er bare sånn, nei, den låten her kan blow om et halvt år. Det er bare sånn at kanskje ikke alle har fått det med seg, liksom. Sant? Det er bare sånn, er det en banger, så er det en banger. Og da kommer folk til å innse det på et eller annet tidspunkt, liksom. Men hvordan hva skal man si, når du slipper en låt, hvordan hva skal jeg si, nå klarer jeg ikke å finne ordet, hvordan liksom validerer eller merker du at låta gjør det bra, altså sånn, for stream er jo en ting, men ja, nei, så jeg merker jo det mye på egentlig, altså hvertfall under korona, så er det jo ikke, du kan jo ikke merke det på så mye, det er egentlig bare tilbakemeldinger jeg kan gjøre det på, sånn. Og du merker jo mer at sånn her, du merker jo for hver låt at sånn her, ja, plutselig får du liksom sånn, åh, det her var jævlig bra, liksom, og bla, bla. Plutselig får du ikke så mye, det var sånn, nei, cool låt, liksom, og ja, I don't know. Det er ganske vanskelig å validere, men samtidig så prøver jeg ikke å tenke så mye på det greiene, liksom. For det er bare stress. Ja. Det er jævlig stress. Det bygger opp PS for deg selv, og sånn shit, liksom. Jeg merker, altså sånn,
helt som vi fikk den der jævla Spotify Artist-appen, liksom, så er det bare sånn her, første dagen så sitter du og ser hver jævla tiende minutt, eller hva faen, det er bare sånn, tikker en stream, så bla bla bla, men det fucker jo med ordet ditt. Ja, jeg har det samme forholdet med YouTube Studio, det er helt... Ja, og, det er helt sånn, du sitter og sjekker hele tiden, så er det bare sånn, jo, du kan ikke bare... Ja, så er det bare sånn, fuck det der første dagen-greien og alt sånt shit, bare la han leve litt, sant, altså... Men jeg vet ikke, ting har forandret seg litt da, de siste årene. Altså, når vi slapp gikk i bakken, så... Jeg husker det var en fin tid i de gode gamle dager, der man ikke trengte å gjøre mer enn å poste coveret på en låt og bare sånn ute på fredag. Nå er det liksom sånn at du må på TikTok, du må ha en fucking dance start. Er du på TikTok? Det var jo det som var så tidlig, altså sånn at når jeg signet den Sony-greien og sånn shit, så ble jo jeg liksom, først jeg ble fortalt, var sånn at jeg vet at du ikke kanskje liker det her, men jeg tror fremtiden er på TikTok, og jeg tror du må komme deg der, liksom. Så var det sånn, jeg bare, ja, jeg kan prøve. Jeg lå jo to videoer, så, og det var bare sånn random videoer som jeg hadde klippet sammen av fyll og faenskap, liksom. Bare lå en eller annen låt til, liksom. Fordi de bare sånn, ja, du trenger jo ikke danse, og bla, bla, bla. Men så bare sånn, jeg bare, vet du hva, dette funker ikke. Jeg skjønte ikke appen i det hele tatt. Jeg bare... Altså, det er første gangen. Altså, jeg er 24 år. Jeg er relativt fucking ung, liksom. Det er første gang jeg føler meg for gammel for en app, liksom. Jeg bare sånn, jeg kom inn, jeg bare sånn, nei, dette er for mye. Instagram holder for meg, liksom. Og jeg vil liksom ikke jeg tar musikken min på en måte sånn så personlig at jeg ikke vil at den første solo hitten min, eller possibly solo hitten min, skal være en dans, liksom. Sånn, det er bare sånn, nei, come on, det er ikke det jeg gjør det for, liksom. Da kan jeg heller ha 42 000 månedlige lyttere, og heller lage ting som jeg er fornøyd med, enn å lage en eller annen dum danselåt, liksom. Men jeg tror jo det ligger noe i det der å ikke pushe seg ting til, altså det som ikke er naturlig. Nei, det er for det merker folk så jævlig. Det er akkurat det du merker jævlig når du prøver hardt, liksom. Ja. Og det, eller for hardt. Ja. Det er bra å prøve hardt, men ikke for hardt. Ja. Gammelt jungelord. men når det kommer til det der med liksom klar identitet og hvem er Martin Heise og sånn, hva er liksom tankene dine? Har du gjort deg opp noen tanker der? Nei, jeg har jo bare alltid vært meg, tenker jeg. Altså, vet du faen, jeg føler jeg har bygget meg opp et image uten å egentlig tenke image, da. For det er fuck it image, tenker nå jeg, da. Jeg tenker bare sånn, jeg er meg, det du ser er det du får, og du hører jo på en måte i låtene mine hvem faen jeg er, liksom, sant? Ja. Det er sånn, og du ser det. Det er ikke noe å skjule her, liksom, sant? Det er sånn her, jeg prøver ikke å være noe hardere enn det jeg er. Jeg er bare en kis og fucking elsker rapmusikk, og jeg føler jeg er ganske flink å lage det også, liksom. Så det er nok. Og jeg forteller om livet jeg lever. Men altså, ja, jeg føler bare jeg er en sånn her, bare en ærlig kis, liksom. Som har det fett. Ja, nei, men det er jo, og det, jeg har jo hørt gjennom albumet, for det er jo ute, vet du. Og jeg også sitter her med en sånn følelse av at jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så var jeg litt overrasket hvor bra det var. Og det høres veldig sånn, men det høres ut som en diss, men det er ikke det i det hele tatt. Men jeg tror det blir så mye musikk at det er så sjeldent at jeg kan høre et album fra A til Å. Og at at det kjennes ut som veldig mye musikk om dagen er veldig bra. Det eneste som stopper det er distribusjonen eller nå ut til folk. Word. Og på en måte musikk plutselig handler om ikke musikk, det handler jo om den, det handler om hvordan du får det ut og hva du gjør rundt det, liksom, sant? Men det er det jeg mener, det er sånn her, ja, for meg så er det bare sånn, jeg holder ikke det å bare være gode tunes, liksom, bare sånn her, ja, men takk for det da, det var jo fett å høre. Men jeg tror jo også at men ikke sant, vi er tilbake til det der med klar person, at liksom, når det er mye musikk, så må man, og de rapperne som organisk klarer å bli ish-influencer, ta Kamelen da. Han er jo, Jesus, på en måte, jo, men er så klar person at han får en sånn following, så hver gang han slipper noe, så funker det, fordi den uten gode tvil musikken når nok mennesker. Uten tvil, altså. Og at uten jeg tror at hvis man klarer det utenom å ha et image man ikke er, eller å force noe, så er det
veien å gå, da. Ja, men det er det jeg tenker. Det er sånn her, altså, jeg har på en måte alltid vært sånn her, la musikken snakke for meg, liksom. Mm. Sånn, det er sånn her, jeg kunne sikkert sånn her gjort mye mer ut av meg på Instagram, eller whatever. Jeg har noen par rants av og til. Ja. Jeg er liksom sånn her, jeg prøver å holde meg litt ut i her, liksom. Men jeg liker å prekke piss. Hva hender at du freestyler og tagger meg? Og... Ja, å faen, men det er da, å, da har jeg kost meg så jævlig, liksom. Det, du ser jo det, jeg har jo vært pissefokt i studio, og bare sånn, nå skal jeg si en eller annen løk freestyle, skal jeg sånn, jo, ring YLTV. Slutt meg på. Men ja, det er jo bare gøy, liksom. Så, altså, det er det jeg vurderer å putte på TikTok når du gjør det, liksom. Ja. Do it. Fucking, sånn, så blir jeg plutselig TikTok-famous av en sånn løk bar om at damen din har to kuker i kjeften, eller et eller annet sånt slutt. Men, er ikke det en Martin Heisey bar fra før? Jeg er ganske sikker på det. Sikkert, jeg har sikkert sagt det sånn 20 ganger. Jeg vet ikke, faen. Det er en resirkulert Martin Heisey bar. Han kommer sikkert igjen også på neste album, så jeg har ikke tenkt på det. Men det er det også, liksom. Sånn, jeg... Altså... Jeg er jo bare mer opptatt av å si noen tidige ting. Men det er jo heller ikke løgn, liksom. Sant? Altså, det er sånn, jeg er jo fucking... Nå er jeg usikker på hva du mener, ikke er en løgn. Nei, altså, nei, men det meste jeg sier, liksom. Ja. For det får ikke liksom sånn... Altså, selvfølgelig, rappere overdriver jo alt sånn shit, liksom. Men det er sånn, altså, det er livet. Det er gøy, vi koser oss, liksom. Og, det, jeg liker jo personlig bedre bare som folk som sier... tidige og fete ting, ja. Enn at liksom sånn, ja, livshistorien din og bla bla, sånn. For det er sånn her, livshistorien min er ikke så jævlig. Ja, fordi det er det ikke mye av på Martin Heisey-prosjekt. Det er ikke den vanskelige tida. Det er ikke Lindmo-materialet. Nei, det. For det har ikke vært noe vanskelig tid. Og derfor er jeg sånn her, hva skal jeg bare sånn her putte på noen tårer og shit, og så skal hele Norge like meg. Jeg kunne sikkert gjort det, ja. Men som sagt, det er jo ikke, det er ikke ekte for meg, liksom, sant? Det som er ekte for meg er det jeg gjør. Rapmusikk, baby. Straight up rapmusikk. Men jeg hørte et intervju med deg når du snakket om hvordan du hadde brukt det siste året. Jeg prøver ikke å bruke sykdomsordet for mye, men coronavirus. Men i forhold til liksom, og du er jo en rapper, ja. Og det er jo det du har kjørt deg opp som. Uten men til. At du synger jo mer og mer, og at du er mer og mer melodi. Mm. Men det er jo varierer vel. Det har jeg merket, jeg er veldig sånn skizofren på, egentlig. For det er sånn, sant? Nå, det albumet her er jo veldig mye mer melodibasert, og whatever. Men da, når jeg lagde de låtene, så var jeg sånn, nei, det er dette jeg vil prøve på nå, liksom. Bare gjøre litt der. Ja. Jeg vil liksom ikke... Ja, jeg har promotert meg selv som en rapper i hva, 15 år, jeg vet hva faen jeg, altså, jeg skjønner ikke hva jeg mener, men så er det jo også sånn at jeg gjør bare melodiøs rapping, faen, jeg har laget noen R&B-tunes, ok, fuck it, jeg er interessert i å gjøre absolutt alt mulig, men for meg så må det bare føles riktig, sant, og nå har det, de greiene jeg slo på, nå har det føltes ganske riktig de siste årene. Men neste som kommer, nå er jeg veldig tilbake i rappeboksen min. Og skriver egentlig litt de feteste tekstene jeg har... Ja, altså feteste på min måte da. Ja. Altså, sånn her. Men Babak har jo vært jævlig støt i det siste. Shoutout Baba Juice Pack, by the way. Men, ja, for der også, men det også tenker jeg, det skal jeg ta opp på at... Mm. Du slipper dårlig vane, ja. Mens du slipper Martin Heisey. Jeg vet. Og fucking, og to uker før du slipper soloalbumet ditt, så slipper dere et gruppeprosjekt. Altså sånn, du gjør det jo vanskelig da. Ja, men samtidig også det, altså, Baba Juice Pack er jo ganske fett fordi at det er så jævlig spontant, sant? Altså, ja. Det er derfor vi er ganske... Jo, men ja, men det kunne jo pushet det noen uker. Ja, eller? Men samtidig så er jo Baba Juice Pack, det er jo ganske... Det er jo mest Kars og Girsson. I hvert fall på det prosjektet her. Ja. Jeg er jo bare med på en låt og dissa P3 litt, liksom. Ja. Jeg kom bare inn og bare sånn... slenger køl på dem og stikker, liksom. Så akkurat på det prosjektet så er jeg bare sånn her... altså, for min del så føler jeg ikke det står i veien for min promo, liksom. Men... Jeg er litt enig med det her, at altså, jeg slipper en single, og neste uke så slipper DV en single, og så har det liksom gått veldig sånn opp igjennom. Men... Ja, for der kan jeg snakke som en som sitter på andre siden av bordet, da. Og så har jeg en Spotify-spillliste som jeg prøver å liksom sånn jevnlig oppdatere. Ja. Men, altså sånn, det er jo noe nytt hele tiden, og det ja, er liksom sånn, altså, du slapp igjen forrige uke, så kommer du ikke med denne uke. Altså, sånn. Nei, det er bare sånn, hvor mye kan det bli, liksom. Men...
Men jeg vet da faen, jeg, vi jobber jo mye. Jeg vet ikke, altså, shout out full fact liksom. Vi mest fucking produktive labelet. Nei, jeg skal ikke... Det sikkert veldig mange som jobber mye og jobber hardt og sånn shit. Men folk slipper ikke like mye musikk som full fact. Og jeg føler det bare en god ting. Flood the fucking market liksom. For det er sånn der... Greit at ikke alle låtene sikkert får like mye oppmerksomhet som det de egentlig burde fått, og tenker jeg i hvert fall. Ja. Men heller bare sånn, yo, fucking we out here, liksom. For det er, jeg tenker du må heller, hvertfall sånn, fordi nå snakker jeg ikke om DV og meg, eller jo, meg egentlig, jeg er ikke så jævlig stor solo, men nå tenker jeg også på de fulle effektartisten som prøver å bygge seg opp på, liksom. Sånn. Jeg tenker det er bedre å heller... gønne litt på enn å bare sånn slippe en, to singler og bare sånn tro at jævlig mye skal skje og så sånn, hey, I'm back etter et halvt år liksom. Ja, sånn... men det er jo det som er problemet også, for hvis du plutselig ikke slipper noe på et halvt år, så står det jo comeback i titlen på intervjuet ditt. Word. Det, men det er det jo også, sant? Det er bare sånn her, faen, hvor tid fikk folk så dårlig tid? I don't know. Det skjedde på et eller annet tidspunkt. Men vi prøver liksom bare å typ holde den standarden, I guess. Altså, vi slipper jo egentlig musikk fra full effekt som om vi var et amerikansk rap-label, liksom. Ja. Altså, folk slipper jo to låter i dag. Det er bra for dagen, meg, liksom, som har mange bokstaver i diagnosen min, men jeg tror det er litt mye for folk flest, altså. Det er, ja, men det er jo det, sant? Og jeg vet at nå er det jo, altså, det har jo blitt jævlig sånn her... Det koker jo over med rappere i dette landet her, for tiden. Det beklager, sånn at, beklager til alle dere. Ja, altså, det er 50% de er speil, men jeg tenker sånn, selvfølgelig, det er jo bra, altså, fett at folk, liksom, at det er mer interesse for det, og at sånn shit, liksom. Men jeg skjønner jo også da at ting får litt mindre oppmerksomhet når 100 folk slipper låter i uken, liksom. Mm. Sant, altså. Men samtidig, men, jeg tror jo at mengde er alltid bra, men og de som skal være igjen, de står igjen uansett. Det er det jeg mener, sant? Altså, ja, det er det jeg skal frem til, sant? Det er sånn her, selvfølgelig folk må gønne, men jeg tror også etter hvert jeg la ut en sånn her meme i går, det er bare sånn it's okay to tell your friend you can't rap. Ja. Men der, jeg så sitter jeg ved påstanden, men det var ingen som postet en kompis som rapper. Det er sant, det er sant. Jeg ser alle deler den. Ingen tagger. Nej, men det är det jag menar, sant? Det är bara såna sånt folk, men folk vet att det här är en ting liksom, sant? Ja. Och det är sån jag tänker alltså självklart pröv dig, men halvparten av att vara en artist generellt är ju också fucking självinsikt liksom. Ja. Så jag tänker som hvis du prövar detta här i ett år eller två och ingenting sker och du är det är ingen som hör på dig, så pröv något annat. Ja, nei, alle kan ikke være rappere liksom. Uten løgn, eller det er jo 100% derfor jeg gjør det her. Jeg er en av de rapperne som hørte meg selv. Tenkte jeg, nope. Nei, og så er det bare sånn, men jeg er fortsatt interessert nok i alt dette her til å liksom. Ja. Sånn, så det er sånn, finn deg en annen ting. Nå begynner å lage beats, eller begynner å være A&R. Eller, nei, ikke være A&R hvis ikke du kan lage en god låt og selv. Bare, glem det. Ikke være A&R. Nikken? Kan jeg få en øl? Jeg gir mer øl, da blir det drink champs det her nå. shit. Ja, vi må ha en rusrelatert podcast også, der folk bare er fucked up og sier jævlig mye dumme ting. For det er mange som sier til meg, du burde lage drink champs, og så bare, nei, for det er ingen norske rappere som... For det de sier i fylla. Det er jo en word. Men det er jo også det. Det er sånn her, kanskje de bare får si det, og så er det på kamera, så er det forever fucking done liksom. For det er sånn her, vi trenger jo litt sparks opp i kåken liksom. Altså, er det for lite beef, er det du sier? Nei, det er ikke for lite beef. Jeg mener altså, lite beef, real talk. Men nei, men det er bare sånn her. Jeg bare, altså sånn her, hvor tid blir alle så jævlig snill liksom? Jeg sier jo det, jeg gir en faen nå liksom. Jeg bare sånn, hvor tid blir alle plutselig så snill? Ja. Sånn her, det er Karpe sin feil. Hva skjedde? Vi vet det alle sa. Karpe sin feil at vi faen, dere er alt for greie, Karpe. Altså, jeg elsker dere, men dere er alt for greie. Vi må tilbake til den tiden hvor rappere ikke tok av seg klærne på scenen. Word. Og sto med ryggen til publikum med hendene i lomma og hadde lyst til å gjøre noe annet. Dønn. Ja, vann er jo også viktig.
Shout out pappa Nyken. Hvordan det kommende farskapet ditt bare gjenspeiles I... Ja, den. Den der, nå holder vi meteren. Fy faen, det var så pappastemme at hjelp. Sånn, ja, nå må vi rydde opp etter oss. Jeg har ikke noe synes jeg at... Nei, takk Nyken. Shout out Nyken, verdens beste. Shout out til Nyken. Ja, hvor var du var igjen? Ja, ingen anelse, men det jeg lurer på er hva din favorittlåt fra skiva og hvorfor? Hvilket barn liker du best? Ja, det jo liksom det for det jo det jeg også liker med energien at det litt mye forskjellig, sant? Altså, det jo det jeg har prøvd på, bare som vi som kjører fra litt sånne forskjellige sider. Men, skal vi gå på min personlige, så det må være enten På bære eller Holde følge. Ja. Ja, På bære er jo, det er jo min type låt. Ja, det min favoritt. Ja, sant, det jo bare, det en hard fucking rapp. Og Komet har jeg på andre. Komet også, sant, den ville jeg egentlig sagt. Men Holde følge har liksom sånn, det den eneste på det albumet som faktisk litt personlig for meg. Ja. Ja, sant, det på en måte, det kanskje jeg unngår at sånn, det faktisk en låt som betyr litt for meg liksom. De andre låtene sånn, det tunes. Men den der liksom litt mer stikker litt mer i brystet mitt liksom, uten tvil. Men ja, På bære, utenom det så På bære. Det jo bare sånn, endelig bare ha en låt der, bare sånn, det ingen metaforer for drugs, det ingenting, det bare sånn her, vi fucked. Enkelt og greit, dette her skjer, vi fucked, jeg, ditten og datten og datten og datten, dette skjer. Ja. På bære kunne fort blitt en sånn Bergens nasjonalsang. Altså, vi har jo allerede, Flex har jo allerede en låt som heter På bære, liksom, ja. Sånn, så det sånn her, det jo litt, jeg tenkte på den. Og det skal jo også sies at hooket og egentlig litt av hele låten, det jo en inspirasjon, det en Ty Dolla Sign-låt vi har tatt litt fra der. Ja. Som jeg bare likte jævlig godt hvordan den gikk, liksom. Jeg trengte en sånn låt, jeg trengte en banger, liksom. Men hva tenker du om når du inne på det? Hvor går grensa di der, liksom? Nei, det, altså, det går... Altså, hva det de sier, da? Fucking... du må ikke kopiere, du må stjele. Ja. Så det sånn, det ikke en straight up kopi, men jeg har stjelt litt og gjort det på min måte, liksom. Ja. Det der grensen går, egentlig. Jeg husker jo samme var med den der Dutty-låten der han hadde gjort Masa. Med Future Masa, ja. Med Ferrari og Prali. Shout out til de, by the way. Jeg husker jo det var mye snakk der og da, bare sånn, dere har straight up tatt det og blablabla. Så sånn, nei, du har tatt noe, men du har gjort det på din egen måte. Jeg synes det fett. Men det føler jeg liksom problem om dagen, at alle så jævlig opptatt av å skulle ta folk, ja, ja. For det i den videoen, det egentlig herfra, ja, men... Og så folk så historieløse at de vet ikke akkurat hva du egentlig var inspirert av en gang, på en måte. Nei, ikke det hele tatt. Folk bare assume things, og så de jævlig kjappe med å ta folk. Men så det sånn, det har jo alltid vært en ting. Ja. Fucking, det veldig lite. La oss være ærlig, rappere ikke så jævlig original. De jo ikke det, alle sampler på noe, liksom. Altså, sånne, alle, altså, det har alltid vært en ting, liksom, sant? Altså, det sånn her, plutselig kommer det en banger om 20 år som er inspirert av en eller annen låt som nå, liksom, sant? Altså, det bare naturlig at folk tar det og bare sånn, ja, faen, nå skal jeg lage min. Men det var jo sånn som når DJ Mustard kom, så var det alle som lagde sånn musikk etter han. Bare, de stjerde han. Du vet at DJ Mustard er... Han har bøffet han. Akkurat. På en måte. Det jo... Ja, men det liksom det, sant? Det sånn, det ingen som original lenger, liksom. Og, nei. I hvert fall ikke helt. Nei. Men jeg synes det en bra ting. Alle blir inspirert av noe, alle tar av noe, og bygger videre på det, liksom. Sant? Men det bare å ikke kopiere, bare stjele litt, liksom. Mm. En collabo da, som jeg vil snakke om, er jo den beste collaboen på hele skiva. Og det Angelo Reira og pappa i Kjappa, ja, på samme låt. Bro, jeg vet det. Hvordan ble den låta til? Jeg tenkte sånn... Når jeg så de navnene, så tenkte jeg sånn, sant? Det her er, det oser nasj på en måte. Akkurat, og så hører du biten, og så det bare sånn, her skal pappa i Kjappa, ja, komme inn her, liksom. Det, nei, altså, den låten ble, altså, meg, det som skjedde var at, den jo i hvert fall sånn 2 år gammel, tror jeg, in the beginning, liksom. Meg og Mars begynte på den låten. Det var en helt annen, altså, den biten du hører på den låten nå er, noe helt annet enn original, liksom. Ja. Det var en helt annen låt. Fortsatt veldig, liksom, klubbete og sånn shit, men vi var veldig svake, egentlig. Veldig sånn, det hørtes ut som vi køddet når vi spilte den inn. Men uansett, det var meg og Mars lagde den låten, og så var jeg, en uke senere, så var pappa i Kjappa i Bergen en liten tur, og hadde seg noen sessions med Mars og Angelo. Tror jeg var i Oslo denne uken. Mm. Og så fikk jeg plutselig bare en melding at sånn her,
Ja, Trond og Ibo likte den låten jævlig godt, så de lå ned på han, og så sendte han den til meg, bare sånn, hva faen, dette jo helt retarded. Og sant, for det var liksom den type biten, og jeg bare sånn, faen, så tidlig å høre pappa i kjappa rappe på en sånn beat, og en annen flow enn han bruker, og sånn, jeg tror faktisk Nicken var i studio med han, og sa at han skulle bruke staccato-flowen på han, liksom. Så det, alt det skjedde, den låten lå litt, og så viste jeg på en måte alle de låtene til Sony og sånt, og de bare sånn, ja, denne her, det her er noe special, liksom. Jeg bare sånn, ja, det er jo hella funny, liksom. Og så kom det plutselig til at sånn, ja, vi skal gjøre den ut. Jeg bare, ok. Men jeg ikke fornøyd med biten, og jeg egentlig ikke fornøyd med mitt vers, jeg ikke fornøyd med refrenget. Jeg var fornøyd med alt utenom, nei, jeg var ikke fornøyd med alt. Det var bare de to vers som var, okay. Fortsatt var fett. Jeg bare sånn, nei, hvis den skal ut som meg, må alt gjøres om igjen. Så den nå er jo egentlig på en måte ganske ny. Vi gjorde den om i oktober eller noe sånt, tror jeg. Da var jeg bare sånn, nei, nå har den lukket for lenge. Jeg må switche opp noen beat opplegg. Sånn, så du hører den beat-droppen på Trond sitt vers, for eksempel, og alt sånt shit. Jeg bare sånn, det må skje mye ting her, liksom. For det skjedde egentlig ikke så mye i originallåten. Ja, nå skjer det jo forbannet mye. Men det er liksom det, jeg ville bare ha en låt der. Alt bare sånn, det var bare sånn, hva faen er det som skjer her, liksom. Ja, du klarte det. Ja, det skal sies. Takk. Men ja, så jeg gjorde om hele verset mitt, og gjorde om refrenget. Altså, refrenget er egentlig det samme som det var, bare at når jeg spilte det i originalt, så rappet jeg det, og det var ikke med tuning og sånn shit, liksom. Men jeg bare følte jeg ville gjøre en litt mer sånn klubbete presence på han, og så heller la de ta seg av rappingen. Apropos Angelo, som er tilbake, veldig bra. Oh yes. Blir det en ny jekkesesong nå, eller? Ja, altså, jeg tenker jo, det må jo bli det. Jeg skal treffe han neste uke og gå på fjellet med han og henge litt, og da får vi se hva det går i. Men altså, selvfølgelig, vi har jo laget jekkesesong volum 1, det må jo komme volum 2. Ja, for jeg tenker det er for gærent at du bare har dårlige vaner, Baba Juice, nei, og soloalbum. Vi må jo ha 10 gruppeprosjekter, liksom, på en gang. Er du gal? For det var det jævlig gøy når jeg ser på forrige intervju vi gjorde med Angelo, så har vi samme remsa der, men det er helt andre prosjekter. Jeg vet det. Ja, da var det jo saus og liksom sant. Altså, sånn er det. David Grytten-skiva, og ja, det sånn, Angelo. Sånn, vi er jo så jævlig ivrig, vi, sant? Så det er sånn med en gang vi har 5 låter sammen, så er det sånn, ja, nå skal vi lage album sammen, liksom, og bla, bla. Men jeg tenker sånn, what the fuck not, liksom, det er bare fett. Men, det skal også sies, altså, jekkesesong volum 1, fortsatt ganske undervurdert, synes jeg. 100%, 100%. Uten tvil, men der også var vi jo litt sånn her, vi var litt kjappe med å slippe det i forhold til promo, og bare, vi ville bare få det ut, egentlig, for det hadde logget ganske lenge. Det var ikke, regnet ikke videoer heller, så. Nei, det var akkurat det, vi skulle jo egentlig ha litt flere videoer, men så er det sånn, det skjedde jo litt ting også etter hvert, så det, ja, men jo da, det er ikke mulig, det er ikke mulig i det hele tatt, det kommer ikke sesong volum 2. Men du har gjort litt featuring sist også. Du er på Skurken-albumet. Du er på Omar sitt nye prosjekt. Steffen, fucking, ja, yeah, I don't know. Det er også en ting som du og jeg ikke har snakket om på film, er at du, Onkel P, slapp albumet i fjor. Word. Og du var eneste featuring. Meg og Teme var eneste featuring. Ja, det er ganske crazy. Men det tenkte jeg på når det albumet kom ut, for det var sånn, altså, jeg fikk jo bare en mail, nei, melding av Paul på Instagram, bare sånn, jo, jeg har en låt med Temur og bla bla, jeg har lyst til å høre deg på 3. verset, liksom. Jeg bare sånn, ja, fett. Og så kom albumet, og så var jeg sånn, oh, shit, faen, er det bare vi som er på det albumet? Ok, dope. Det var jævlig fett. Det må jo være litt sånn, du er jo yngre og har vokst opp med Onkel P. Jeg har vokst opp med det, ja, ja, som faen, altså. Det var liksom litt sånn der, ja, det har skjedd det liksom, plutselig. Og det føltes ganske fett, det gjorde jeg. Sant? Altså, sånn, når jeg var liten, så var det jo på en måte sånn, utenom rapperne fra Bergen, så var det jo på en måte, Onkel P, jeg synes var fetest når jeg var liten. Ja, han var så jævlig frekk i kjeften. Ja, jeg ser noen likheter. Ja, men det er jo akkurat det, sant? Det var min type greie, liksom. Jeg liker det der drittsekk-rappingen, liksom. Det er jævlig oppsig. Jeg har en... Ja, det er dødsfett. Det er det jeg sier. Vær en prick, liksom. Jeg driter i hvor trist du har det. Jeg driter i hva faen... Altså, bare si noe tidig, du. Vær slem med de du vil. What the fuck, ass.
Ja, men det jo derfor man begynner å like rap. Jeg kan ikke skjønne noe annet sånn. Akkurat, det liksom, det utfordrer jo alt annet liksom. Sånn, vil du høre på noe fucking sweet ass shit, gå og høre på noe pop R&B tunes eller noe sånt shit liksom, sant? Ja. Det bare sånn, hvorfor skal jeg... Ja, hvorfor skal jeg rappe om noe så trist jeg har det? Gå og hør på en ballade da, altså... Jeg husker back in the day så hadde vi en sånn regel i studio at hvis du skulle rappe om hvor trist du hadde det fordi det regnet ut eller at du var tom for hasj, ja. Ble du da... Fuck out of here, liksom. Ble det ytestengt? Altså, selvfølgelig, det sånn her... Folk har jo selvfølgelig sikkert noen helt sinnssyke historier å fortelle, og fett for de som vil høre på det og alt sånt, men bare for min del så er rappmusikk, det er bare fett. Mm. Sånn, det, altså... Første jeg begynte å høre på var 50 Cent Psycho. 50 må være en av de rapperne som har fått flest folk til å rappe av alle rappere noensinne. Uten tvil, men det var, han var jo på en måte den første sånn worldwide superstar gangster-rapperen liksom. Sånn føler jeg i hvert fall, sant? Så sånn, når jeg var liten, sånn, du hørte om han, og så søkte jeg han opp på YouTube, så var det de feite jævla MTV-showsene og alt det greiene. Det bare, sånn, det var hele, han hadde en hel pakke liksom. Men han var mainstream, men han var super gangster, liksom. Veldig lite filter, og bare, ja. Ja, for jeg tror man liksom graviterer mot enten noen som rapper om det du lever, eller det du ønsker at du skal leve. Akkurat, sånn. For min del var det jo det. Det var bare sånn, oh shit, ah, dette er jævlig fett, liksom. Sant? Det var sånn, du blir liksom sånn, ja, faen, jeg vil gjøre det her, liksom. Mm. Så det er sånn, jeg tror først låten jeg laget noensinne var sånn, I Get Money remix på norsk. Jeg var 11 og bare oversatte den teksten til norsk. Og bare sånn her, sånn, skjønner du? Sånn, for det er bare sånn her, det er det du ser på som kult da, I guess. Ja. Sånn, men så... Men det, for du begynte å rappe på engelsk eller norsk? Nei, altså, det begynte å være på norsk, så gikk det over til engelsk, så gikk det over til norsk igjen. Jeg tror jeg hadde jævlig mye sånn frem og tilbake periode på ungdomsskolen. Du har rappet jævlig mye der, eller? Jeg har rappet jævlig mye. Men det jeg fortfarlig ut var at skal i hvert fall ikke rappe på engelsk, liksom. Sånn, for det er bare sånn... Jeg vet ikke. Jeg føler man bare stjeler identiteter, da. Ja. For hvis jeg skulle rappe på engelsk nå, så hadde jeg bare rappet som de jeg hørte på. Ja. Fra enten UK eller US. Ja. Det er jo ikke noen egne ord, det er jo ikke noen egne slang. Det er jo ikke noe sånn at du bare stjeler. Folk sier, I'm in the trap, count hundreds, bla, ja. Bla bla. Og det sier jeg til sånn, når folk i Norge rapper om å count the dollars. Ja. Så det var sånn, dollar, hva er det du preker om? Det er kroner her, Tommy. Altså, sånn, du skjønner hva jeg mener. Det er bare sånn, det bare føles ikke... Det bare føles som du prøver på noe mer. Jeg liker at folk bruker en del engelsk, men det er veldig mye nå. Men det er sånn, men jeg har blitt litt sånn her... Jeg spørs jo selvfølgelig litt hvem du er og sånn shit, og, men det er sånn her... I hvert fall... Selvfølgelig bruker noen engelske ord. Jeg har blitt litt mer åpen for det, fordi at det norske språket ikke har så jævlig mye ord, liksom. Sant? Det er jo på en måte det. Men heller for... Når du liksom, har hatt kuk i alle låter, så må du bruke en kak, liksom. Ja, sant, det er liksom det. Og nå har jeg sagt tøs så mye at sånne folk begynner å flandre meg for det, så nå har jeg heller gått over til bitch, sant? Så ja. Det er sånn her... Skjønner du ikke mer? Det er bare sånn her for det at sånn her... Ja, men det er jo greit. My bitch bad and bougie er en av de største låtene de siste 5 årene, liksom. Ja, ja. Okay, det skal alle ta seg nær av, liksom. Ja. Og så er det litt denne cancel culture og alt sånt shit, liksom. Man kan jo plutselig ikke si en drit. Nei, jeg er litt ja, men dønn, jeg er redd for å være sånn all for offensiv i rapplåter nå. For det er på en måte det jeg synes er det gøyeste. Nå våkner jeg og peker over pappa. Men nå er det liksom snakk, kan jeg si dette her lenger? Jeg vet ikke helt. Kanskje ja, men jeg synes det er bra at man skal tenke seg om. Ja. Men samtidig så må man jo tørre. Jeg prøver å være for offensiv, men ja. Sånn, jo, men det som kanskje er problemet er at vi har færre artister som står for det de sier. Uten tvil. At liksom, det er ikke det at man ikke kan si ting, men du må stå for det. Og hvis du ikke tåler at noen spør deg hvorfor sier du det, word. Da skal du ikke si det. Men det er jo det, men det er der jeg er liksom snarere... Jeg er jo på det safe side, jeg sier jo ikke så jævlig mye galt. Men jeg har en liksom brandfakkel som jeg har lyst til å ta opp. Men det er jo, jeg tror det handler mest om byen vi befinner oss i. Okay. Og det er litt sånn at det kjennes ut som Bergen var på autopilot en periode. Alt funket, Bergen var det shit, fikk spalteplass. Nå kjennes det ut som det har dabbet litt av, at det går ikke av seg selv lenger. Uten tvil. Er du enig? Eller? Ja, jeg er helt enig. Men akkurat hvorfor vet jeg egentlig ikke helt.
Altså, men jeg ser jo det der går litt i perioder, sant? Mm. Det er bare det det går i. Men Bergen har hatt sånn 10 år, som jeg mener, ja, så det blir så jævlig faktisk markant. Ja, altså det blir så jævlig sånn her plutselig bare sånn, åja, kommer ikke alt fra Bergen lenger og bla bla. Men, så, men det er jo sånn her, Oslo har jo fått jævlig mye greier opp i det, sant? Ja. Det er dritmye folk som er i støte i Oslo. Og det går vel bare litt sånn her opp og ned, I guess. Men altså, jeg har jo troen på at liksom sånn her, altså sånn som jeg alltid har sagt, det er jo plass til alle. Ja. Sant? Så jeg tror, jeg vet ikke, man får se når ting åpner opp igjen, liksom, sant? Hvor jævlig, jeg tror folk er giret på å gå på litt av hvert av konserter. Jeg tror folk har lyst til å høre på litt av hvert. Mm. Og, altså, fucking, jeg tror ikke, jeg tror ikke vi kommer til å falle helt av. Altså. Nei, det tror ikke jeg, men det har liksom, men kanskje stagnert litt. Eller jeg jo da, ikke, det har det. Men det jeg sier, det sånn her, altså, jeg vet hvor jævlig mye bra musikk som ikke blir sluppet fra denne byen her, liksom, sant? Og det sånn her, vi går ikke tom. Nei. Vi gjør ikke det. Og, men ikke sant, men litt sånn hvorfor jeg hadde lyst til å ta det opp også, er jo fordi det også er en yttre faktor. Er sånn hva jeg mener? Mm. At folk utenfor bestemmer seg, eller media, eller hvem, whoever man skal peke på, bestemmer seg for at nå er det ikke det vi liker kollektivt. Mm. Ja, men det er litt speist. Men det er det, altså, at man må liksom slåss mot noen som har bestemt seg for at geografien har noe å si, eller... Ja, men liker å slåss litt, da. Altså, sant? Det, men det er sånn, jeg synes nesten det er gøyere når man må kjempe litt, liksom. Ja. Fordi at det gir jo bare mer motivasjon, sant? Altså, jeg husker jo de 2-3 år, første årene, når vi og liksom, vi og Kamel, Klaus Perre, Angelo, alle bare surfet, liksom. Skamsurfet. Det var jo ikke noe sånn, det var bare sånn. Ja, dere var jo på en måte litt der hvor Cisco T-seksjon er nå. Akkurat sant. Var dere da, liksom? Du trengte ikke gjøre så mye, liksom. Du hadde de låtene du hadde, og det ga deg på en måte ikke så mye inspirasjon til å lage noe annet enn bare sånn det som forventes av deg, og bla, bla, bla. Nå er jo jeg litt mer i den baggen at sånn, altså sånn, i hvert fall sånn etter dette albumet her nå, så er jeg bare sånn, nei, men nå er jeg giret på å vise litt sånne rap-skills igjen, og ta det litt tilbake igjen. Men jeg føler det har blitt litt mer marked for skikkelig rap igjen, da. Ja, men kidsa bryr seg om bars. Ja, det er det jeg mener, sant? Altså, det er sånn at nå er vi faktisk litt tilbake igjen på den at sånn, folk hører litt etterpå hva du sier. Og det er jeg jævlig glad for. For det at det er sånn, ja, det er fett med kule melodier, og du kan være en topline-gud, liksom. Men hvis ikke du sier noe interessant, så kommer jeg... Eller, sant? Interessant. Hvis ikke du sier noe fett, ja, så kommer jeg ikke til å fucking gidde å høre på det. Hvis du faktisk bare sier ingenting, men du har en kul melodi på det, så er det sånn, I don't really give a fuck about this shit. Ja. Men, ja, for du nevnte litt det, hva... Og jeg hater å snakke om veien videre når man snakker om musikk som er ute. Men da var det du som tok det opp. Fordi, hvor langt frem i hodet ditt er du utgivelses-wise? Nei, utgivelses-wise. Altså, sånn jeg har jo på en måte sånn her, jeg har noen løse ideer og planer, hvis du skjønner ikke mer. Sånn som jeg sa i sted, sånn, neste på en måte store album, konsept-wise. Altså, jeg har på en måte hatt det i hodet i 3 år, 4 år. Men... det tar tid å på en måte få alle brikkene på plass, da. Ja. Men så har jeg liksom også en sånn, jeg har en idé om en straight up rappete EP som jeg skal slippe til høsten. Mm. Men det tror er du, deres ideer. Fordi, tror, du er jo veldig sånn rapporientert, og er en jævlig dyktig rapper. Men du er ikke nødvendigvis den folk nevner i sin topp 10. Nei. Og det er ikke fordi du ikke har skillsa, men fordi at du ikke har branda det som det, kanskje? Eller? Ja, uten tvil, men sant, det er jo det, sant? Jeg har jo også innsett i de siste årene at jeg er fortsatt ganske ung i forhold til på en måte de som er på toppen av gamen nå. Mm. Sant? Altså, sånn er det greit. Jeg kom inn i greiene med en hit med DV når jeg var 18, liksom. Det er ganske fucked up. Ja, ja, det, er, så, ja det er ikke den beste måten å gå inn i rap på, liksom. Det er sånn at da blir det jo plutselig forventet at du bare skal levere de her hitsene hele tiden. Så det er bare sånn at, ja, men jeg er jo ikke, selv om jeg har rappet ned siden jeg var 11, man blir jo aldri ferdig utviklet. Nei. Sånn at det er sånn at du oppdager nye ting hvert år og hver jævla session og whatever the fuck it is, liksom. Sånn at du oppdager nye ting med deg selv, og så er det sånn, eit, nå vil jeg kanskje prøve det, nå vil jeg kanskje prøve det. Sant? Det er sånn at ja, jeg er for det meste en fucking rapper, men jeg vil også ikke være sperret inn i en boks, liksom. Mm. Så det, for meg er det liksom sånn at ja, kanskje de greiene her ikke funket like bra som de forrige, men jeg gjør det i hvert fall for det jeg vil, da.
Ja, og så handler det jo om å ha en katalog du er stolt og irrelevant hvor bra det gikk. At du ikke ser tilbake om 10 år og tenkte... Åh, jeg prøvde å få en hit i 10 år, så ja. Alt er et sånn half-ass. Men eller, det er akkurat det, klein. Sant? Og det er, sånn der, det er så jævlig lett å havne inn i den der nå skal vi lage hits-greien. Hvis du, når du prøver å lage hits, så blir det ikke en hit. Nei. Fordi at du tenker at du følger en eller annen formel som sånn, åh, dette er lett å synge med på, bla, bla. Men så blir du bare en av de mange som gjør det. Eller, jo, jeg tror det er mulig hvis... Du drar den helt ut. Jo da, men sant, da må du være skamløs liksom, ja, sant? Ja. Og jeg, sant, det er sånn der, jeg sier, jeg kunne lett laget en sånn og sånn låt. Jeg skulle til å nevne noen navn, jeg gidder ikke liksom. Nei. Men det er sånn der, så, altså jeg kunne sikkert laget en cheesy ass poplåt, men jeg kunne aldri stått for det. Og det er på en måte det viktigste for meg enn noen gang liksom, sant? Det er sånn, ja, selvfølgelig har jeg lyst til å tjene penger. Jeg har lyst til å fucking gjøre dette her så lenge som mulig. Men det må være ekte. Mm. Det må være ekte for meg. Og jeg kan ikke gjøre de der billige greiene. Jeg klarer ikke. Nei, men jeg er jo egentlig ganske happy, jeg. Ja. Jeg føler liksom her må plata prate for seg selv. Ja, det er sånn som jeg sa i sted. La musikken prate for seg det, og jeg synes det er veldig gøy at Martin Heise og Migos slipper album Word. Og, faen, det er en annen det kan jeg sikkert ikke si på hans vei. Men det er en annen chummy av meg som også slipper en single den dagen. Og det er, så det blir en god dag. Men jeg føler i hvert fall Hazy og Migos, ja, er litt symbolsk. Ja, word. Men faen, det blir fett med Culture 3, altså. Jeg bare håper ikke de overkiller det igjen. Ung, heit, gateflamme.